Ok, så vi er ferdige med oppgave A, den har vi gjort. I oppgave B så står det: tenk deg at du har en gradestokk som viser grader Celsius og en gradestokk som viser grader Fahrenheit. Hvor kaldt må det være ut for at de to gradestokkene skal vise samme verdi? Så vi må jo ta utgangspunkt i det vi har gjort. Vi har tegnet en graf, men grafen er bare i skisse, og jeg vil ikke stort 100% på et svar vi får ut fra den skissa, så vi må prøve å gjøre det på en litt grundigere måte. Nå ser vi jo at i oppgave C så skal vi bestemme en formel som viser sammenhengen, og derfor så vil vi jo få et eksakt svar som vi kanskje også kan bruke i B-oppgaven. Det er jo ingenting som sier at du må gjøre B-oppgaven før du gjør C-oppgaven. Og dessuten så står det ikke at du må bruke den grafen du har tegnet heller. Så det kan jo være greit å være litt kreativ sånn sett. Men la oss tenke på det vi har. Vi har den rette linja som tilsynelatende skal gi oss en, i hvert fall en høvelig verdi, kanskje hvor vi kan rette synet på å prøve å finne en verdi som passer. Så det vi er ute etter er jo en plass på grafen der grader Celsius er lik grader Fahrenheit. Nå har vi jo grader Celsius langs x-aksen, og vi har grader Fahrenheit langs y-aksen. Og hvis du tenker på grafen y lik x, hvordan ser den ut? Det vil jo være en graf der for hver x-verdi så får du ut akkurat den samme y-verdien. Så det vil jo være en graf som i hvert fall på et perfekt koordinatsystem ville ha vært 45 grader. Men la oss prøve å se på hvor på den grafen her vi kan få en sånn verdi. Vi kan i hvert fall ikke få det oppi her, fordi oppi her så ser vi jo at grader Fahrenheit er såpass mye høyere enn grader Celsius, og det vil jo alltid være siden grafen er linjær, så det vil ikke være riktig plass å leite. I det området her så ser vi jo at grader Fahrenheit er positiv, mens grader Celsius er negativ, så der vil du jo aldri finne en verdi eller en plass der grader Celsius er lik grader Fahrenheit, så det må bli her en plass. Og en ting jeg legger merke til, det er at hvis vi ser på de to første punktene her, så ser vi at nederst, nedi det punktet her, så er grader Celsius større enn grader Fahrenheit. Ikke la deg lure av at det står 58 her og 50 her. Minus 50 er jo større enn minus 58. Så den er større. Men når vi kommer til det her punktet, så ser vi at minus 22 er større enn minus 30. Så på det her punktet så har Fahrenheit blitt større. Og det forteller jo også at mellom de her to punktene en plass, så må det være en plass der de er like. Og det vil jo da si et sted mellom de her to punktene. Så vi vet at når vi har minus 30 grader Celsius, så har vi en grader Fahrenheit som er større enn det. Men når vi har minus 50 grader Celsius, så er grader Fahrenheit mindre. I tillegg så ser vi at avstanden mellom grader Celsius her og grader Fahrenheit er på 8. Og her så ser vi at avstanden mellom grader Celsius og grader Fahrenheit også 8. Og det forteller meg at siden dette er en lineær graf, så vil vi jo finne det riktige punktet midt mellom de her to punktene. Det vil si hvis vi markerer minus 40 her, og nå blir det vanskelig å si nøyaktig hvor minus 40 er her, men da kan vi jo heller bare gjøre sånn. Du drar en stipla linje ned dit, og så en stipla linje bort hit. Da har vi minus 40 her, og minus 40 her. Men det her er jo foreløpig bare spekulasjon. Vi gjetter oss frem til at siden avstanden mellom grader Celsius og grader Fahrenheit er like stor på begge de her to punktene, og vi vet at de bytter forhold mellom hvem som er størst og minst, så kan vi jo tenke oss til at ok, midt mellom her, så er det veldig sannsynlig nå, uten at vi kan si det helt for sikkert, at vi vil få den verdien der grader Celsius er lik grader Fahrenheit. Grunnen til at jeg sier at det ikke er helt bestemt, at det er litt spekulasjon, det er egentlig ikke helt riktig, fordi
Det her går på en litt annen tangent, men hvis du går matematikk på et litt høyere nivå etter videregående, så vil du lære en regel som forteller oss at det her må være sant. Men foreløpig så skriver vi det her som et tentativt svar, og etter vi har gjort oppgave C, så kan vi bekrefte om det er riktig eller feil.